En av dem hvis du er sin sim på dyna. Det er denne vi skal... Her da, der. Så skal vi bare kjøpe inn. Her er vi i gang da. For andre gang i dag, Asus lød med dyna. Dyna må nå vinne 6 games på... ...med dette. Ja, det er sant det. Han kom fra Losers. Han stod godt. Men, Ole, tenk at t-shirtet er kjøpt. Her ser vi dyne kommer inn med god spesie mot Falco. Får den første stoppen med edgeguarden der. Ja, den kommer med den titten. Gå ikke for den, gjør den. Ja, dash dancing. Åh, det er bare dash dancing. Ser vi denne Illusions treff av dyne? Jeg var ikke helt klar for den. Four smash. Ser vi alltid at Aku liker å holde seg i midten av mappen. Det var jo sånn han vant forrige gamesene, holdt masse på med passing av laser og hadde map control. Dyne er ikke gjort så mye som jeg gjerne vil enda. Det står jo at Aku tar skrevet 1-0. Det er jo ikke riktig. Beklager det. Hæ? Ja. Dyne har power 60. Ja. På den gremmen der. Ja. Ikke mer til den. En til. Får ikke helt holde opp sånn her. Ja, han blir chancebreaker. Ja. Illusion. Back here. Ja, kommer seg opp igjen dyne. Får ikke helt mer enn et avtak sted. Ja, stort. Ja, kommer seg opp der. Det var litt feilberegning i Aku-tag, ser ut som igjen. Slipper det på mappet litt for enkelt. Ja, der var det korrekt. En 1-1. En av den siste starten. Ja, får grabben. Ja, får ikke helt den tech-chasen. Asu punisher litt der. Ja, nå er det mye kiting her. Ja, for back here. Bommer. Ja, bare back here. Ola har god spacing. Han holder seg i spillet relativt defensivt. Det er ok. Det er generelt en bad. Det er ganske fint. Ja, jeg tror hun går litt sånn i. Go hard, eller go hard. Nei, vet du hva, Prinsen? Det er faktisk ikke helt riktig. Jeg har aldri spilt LoL, men jeg vet bare hva kiting betyr. Kiting, det er generelt mye. Jaja, det er ikke nødvendigvis LoL. Men jeg bruker det sikkert i LoL. Altså, kiting, det sier å dra noe etter litt. Ja, får den backgrounden der til det første gamet. Er du lagt av Gustav, så har vi avstands. Slåen midna. LOL betyr å på en måte dra noe etter deg. At du kiter. At du... Ja, du kan forklare det.
på begrepet en gang, på begrepet av ordet. Fighting, det vil si å egentlig bevege deg bakom og starte mens den ikke er ja. Så for eksempel, når du spiller en Melee vs. Ranged matchup, så har du den Ranged. Akkurat kite Melee. Ja, så det er å ha den. Ja, fin tipp av det, Alina. Fighting, det er så langt. Ja, ja. Jeg kan også være... Jeg har hørt at det er et band som er en heier som er en band. Ja, ja. Det du drikker også. Det er sånn det. Jeg føler da at kiting er helt innenfor å bruke innenfor familie i samfunnet. Nei, på denne banen er det litt sånn. Ja, bra spacing der av Octarx. Ja, bra den under dine. Går ikke helt, ja. Takk jo. Ja, bommer helt litt med den forholdsbanen der. Det er litt til hans forhånd, men momentum er jo helt i dyna akkurat nå. Ja, dårlig edge. Det var ikke helt riktig. Ja, ja. Ja, ah, bra den siden her. Åh! Få den der, altså. Ja, nå er det folk hvor vi har alt vi skal ha. Åh, fint lest av... Åh! Åh! Jeg får den der nede. Ja, for forespørsmål er man en tipp av. Får ikke helt komme seg ned på kanten her. Hadde vel kanskje hatt litt opp på alt. Ja. Treffer på den. Få, ja, fin, fin down tilt. Nesten at Randall var i Nord med litt kjennelligens, men... Skal ikke alltid gå da igjen. Ja, down tilt. Får ikke mer til den. Blir shinet. Det er jo sånn som fort kan skje på Yoshi's. Vi går tilbake på Yoshi's. Så vi dine helt år kommer i gang med en kjapp grab. Bra tech der. Warjump. Ja, men jeg føler at jeg har kontroll på dem. Ja, det er veldig bra. Ja, fortsatt helt den tilten der. Skal vi ha det? Hadde han fått den forutekten, så hadde det gått for meg. Ja. Ja, det er bra spilt av Akim. Ja. Oi! Han blir nesten... Oppå sin spike etter en kjent riktig av den illusionen. Får han opp på den der? Nei, nå er det Akim som har momentum i sin hånd, altså. Da har du å gå på. Han blir tøpt for det her, han får smashen veldig greit. Oi, oi, oi. Bli oppe i toppen av Yoshi's Story der. Det er et vanvittig momentum nå for Octarx, men nå får vi litt chain grabbing. Får vi noe mer ut av det? Vi får en til. Åh! Åh, kommer seg opp derfra, altså. Kommer han, Lasse, oi. Få en så liten ball likevel. Vi får liksom ikke helt kontroll på mappa eller noe som helst. Ja. Her var det over. Jeg tog med en 3-0 igjen for Octarux, så da var egentlig... Da var turneringen ferdig for i dag. Vi gratulerer til
Akutarax. Dere har blitt filled in av gate. Hva er det gode? Nei, jeg har ikke tenkt å stikke. Så jeg må jeg.